komponere er jo ikke bare å komponere med lyd. Jeg tror jeg får som tenker over det. Jeg tror også det er en veldig gammeldags oppfatning at det er bare toner som man skal sette sammen, men det å være komponist er jo å bruke forskjellige materialer som man kan sette sammen på den måten man selv vil. Jeg tror kanskje jeg kommer litt fra en litt annen bakgrunn enn mange andre som har vokst opp i sånn klassisk miljø. Jeg vokste opp på et lite sted og hørte mye på radio. Pop og rock og eksperimentell jazz, trip-hop, techno, punk og alt mulig rart sugde jeg til meg. Og da jeg oppdaget samtidsmusikken, følte jeg at det var et rom hvor det var plass til alle typer impulser. Og samtidsmusikken er jo alltid forandring. Alltid likt rare lyder, eller lettete lyder på instrumentet som var rare. Ikke rare, men fine. Jeg prøver liksom å oppdage nye lyder. Så leter de frem, sånne arkeolog som er ja, kanskje her. Da blir jeg veldig gira. Jeg liker at ting kan være, at det kan være vakkert. Og også morsomt. Jeg tenkte det er viktig som en komponist å gi en opplevelse til publikum. Man liksom tar de et helt annet sted da, som de ikke hadde tenkt på før. At man kan bli overrasket.